og hjertelig velkommen tilbake til en helt ny video på min kanal. Og i dag så trenger jeg faktisk deres hjelp. I dag så er det litt mer sånn seriøs video, fordi jeg begynner litt å gå tom for ideer over videoer der jeg skal lage. Seertallene de siste ukene har droppet litt, bortsett fra den Tusenfryd-vloggen. Noe som faktisk gikk veldig bra. Jeg er veldig glad dere likte den. Men det får meg til å tenke på hvilke andre type serier eller videoer er det dere vil se på min kanal. Er det, vil dere skal fortsette med Bed Wars? Vil dere se Roblox? Vil dere se et annet spill? Eller en annen serie? En utfordring? Prank? Challenge? Alt mulig. Om du vil ha teip minutt for minutt, så kan du det. Men det. Vel, det er altså det jeg trenger deres hjelp med i dag. Så det jeg vil at du skal gjøre er at du skal gå ned på sånn, og så skriver du i kommentarfeltet: jeg vil se daily upload Roblox. Nei, du skal skrive akkurat det der du vil at jeg skal legge ut. Så kommer jeg til å velge de beste forslagene og lage noen serier ut av dem. Kanskje jeg skal lage Bloons-serie, andre nettspill, GeoGuessers. Hvis dere vil se sånne type videoer, ta og kommenter det nede i kommentarfeltet. Så om du vil se vlogger, reactions, timelapses, hva enn dere vil at jeg skal lage, så vet du hva det er du er nødt til å gjøre. Som jeg sa, skriv dine forslag nede i kommentarfeltet, så kommer jeg helt sikkert til å velge de beste forslagene. Det lover jeg dere. Om du likte videoen her, trykk liker. Jeg beklager at det ble en litt sånn der kort info-video, men sånn blir det noen ganger. Og denne kommer ut på en torsdag også. Jeg pleier ikke å legge ut på torsdager. Er det noe dere vil at jeg skal gjøre? Endre upload schedule. Jeg pleier egentlig å laste opp på mandager, onsdager, fredager og lørdager. Men det har vært litt svekket nå i det siste, fordi det har vært tentamener og sånt. Fordi det er avsluttet av skoleåret. Det kan dere gå og se den videoen oppe i hjørnet. Der så får dere en liten forklaring på hvorfor jeg ikke har lastet opp i det siste. Så ja, om du liker videoen her, trykk gjerne liker, kommenter også og abonner. Og så snakkes vi igjen i neste video. Ha det bra!